mystic ground for them. Your songs span and reflect the wonder of from. Oh God, what are you out there? Alt ære til Jesus. Estou
Free.
Aleluia. Aqui. Aleluia. Aleluia, Jesus. Fantastisk. Det var en måte å ære Jesus. Vi ærer, han ærer oss på det, det vi kan, for å bruke det vi kan. Han karakterer som skal ære Jesus på sin måte. Hei. Ja, men du skriver en rap da. De siste timene jeg sitter her, så jeg skriver for den hele rap, faktisk. Så er det en liten overraskelse. Så det jo litt blanding her, det må jeg si med deg, rap, da. Så... ja, da det ikke bare å... Hva kan jeg se? Da. Der, vet du. Se I'm putting on my faith in Jesus, cause it ain't too late, yeah. This world we live in is filled with hate, but he is the key. Ain't on the cross, he paid a fee. Then trade those way they made, through the ribbon, to the right, so divine. I want to rip, then I barricade, then I fail it into your heart. Can see it's nothing at all, let it in, touch your core, miss it. Cause you are the fire I admire, the light I want to follow. When everything goes back, then I put on my backpack, ready to walk that extra mile, ready to fight, ready to ride. Remember the time from the red James Paul time. Thunder slashing in the ground, just wanted to put a bullet in my head. Few seconds I'll be fucking dead, but you help me back in track. Fill up my backpack, yeah. You help me back in track, fill up my backpack. It's alone, unique, but we don't help you all repeat. Because this world's a written stone, so from your thumb to the rays. They came with a holy ring, he will never let you go. And when you lay low, he will carry you and protect you from the foe. Yeah, I know that you look down on me, I know that you would hope. Know that you look down on me when everything was black. Yeah, I know that you look over me, I know that you look down on me when everything was black. Cause I'm here, you'll find strength. It will cover your eyes, no longer blind. And the truth you'll find, you'll die inside your head, your mind, your soul filled with cold. Yeah, the Jesus will reign. Cause he's the prince. Without him, without him, we are just dust and minds bound down with thighs. And he will, and then we will rust and disappear in the crust of the grind. But with him by his side, we shall not fear. Cause you are the fire I admire, the light I follow. When everything was black, then I put on my backpack, ready to walk the extra mile, ready to fight, remember the times when I was so low, and the rain just poured down, thunder slashing in the ground. I just wanted to put a bullet in my head, few seconds I'll be fucking dead, but it helped me back on track, and filled up my backpack, yeah. Yeah, I know that you look down on me, I know that you watch over me, I know that you look down on me when everything goes black. Yeah, I know that you look down on me, I know that you watch over me, I know that you look down on me when everything goes black. Tusen takk for at du sitter opp. Det jeg som har bestilt deg, selv om jeg blir pensjonist om en måned. Jeg går på leite. Det var sånn om Jesus, ikke sant? For de sitter ikke en engelsk. Man priser Jesus. Og sånn, nå har vi hørt så mye om det. Sånn gjør. Sånn vinner ungdommer, andre ungdommer. Ja, det var, hvis dere lurer, det var kun Jesus som priser. Halleluja! Altså, det en overraskelse? Ja, og så til det er ingenting. Men
Tusen hjertelig takk, Kristin. Kristin er den som lyser opp en hver dag. Vi er veldig stolte av å ha med oss. Veldig takknemlige for at vi har fått lov til det, og at foreldrene hennes har gitt oss tilliten til å ha med. Hun er en veldig selvstendig og sterk dame. Stor glede. Hun er voksen, hun er i full jobb, og klarer seg selv. Hun er en skikkelig dame. Og overraskelsen med Vincent her, den satte meg helt ut. Det er herlig når folk bruker gavene sine, og jeg vet det er så mange gaver her. Og jeg vet det finnes mennesker her, som for eksempel, jeg vet det finnes flere her som elsker å danse for Jesus. Og jeg skulle ønske vi hadde større plass, fordi at de som danser for Jesus er noe av det vakreste jeg ser. Så det er litt trangt da. Så egentlig så burde det bare rydde hele bakre salen, sånn at alle kunne få danse for Jesus. Så mye de har lyst, for det er en måte å tilbe. Og det er ikke pardans. Det er tilbedelsesdans, det er noe helt annet. Ikke sant? Og så er det, sånn som jeg har også flere her som skriver tekster. Jeg vet ikke om det blir noe rap utover, men det er utrolige tekster. Jeg har en nyfrelst herlig jente på første rad her, som skriver noen utrolige tekster. Så vi har så mange gaver iblant oss, og det er sånn, skulle vi slippe til alle, så måtte vi ha hatt det hele uke. Vi har holdt på siden torsdag. Og for det meste så har det vært jeg som har pratet, men egentlig så burde alle dere ha slett ut hele steden på mange måter. Det er ikke sånn falsk ydmykhet, altså jeg bare tenker, Gud har så mange fasetter og så mye han har lyst til å vise oss om hvem han er da, gjennom alle som er her. Ja, kjære Jesus. Det er barnebarnet mitt. Er det ikke vakkert? Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jesus sa til meg noe rett før møtet. Og jeg tenkte, oi. Var det noe jeg tenkte selv? Vi har rett for å tenke det, at liksom, er det meg? Er det... Men egentlig så hadde jeg ikke det i tanken i det hele tatt når jeg forberedte meg til møte. Og så kommer, så hører jeg kjenner igjen stemmen hans, fordi jeg tilbringer såpass mye tid med ham, ikke sant? Du kjenner stemmen hans. Og så hører jeg stemmen hans, som hvisker ganske mildt, men bestemt. Så sier han, jeg kommer med ild i kveld, Sofie. Jeg kommer med ild i kveld. Jeg ønsker å fylle mennesker med min ild i kveld. Jesus. Så vil du skal være forberedt. Jeg skal ikke preke så mye om det, tror jeg. Men jeg vil du skal være forberedt på at Herren er her, og han ønsker å fylle oss med den ilden som gjør at vi ikke brenner ut som troende. Den illen som gjør at vi bare kan løpe og ikke bli trøtte. Den illen som gjør at mennesker setter sin frihet. Den illen, det står at Jesus er han som kommer og døper dere med den hellige ånd og ild. Jesus ønsker at vi skal være frelst, født på ny, døpt i vann, døpt i ånd og i ild. Vi skal være ildvitner. Det skal ikke være mulig å utslokke oss. Så den kom. Så jeg tenker, jeg vil du skal være forberedt, jeg vil du skal være bedende. Hvis du virkelig ønsker at han skal berøre deg på den måten, så er det noe med at jordsmonnet, altså den... Dere har hørt kanskje om såmannen som gikk ut for å så, ikke sant? Og så var det noe av såkornet falt på dårlig jord, så de ikke klarte å vokse opp. Og noe falt på god jord, ikke sant? Og så er det noe med dette her med at Guds ord, det kommer alltid for å treffe oss, men det har noe med at vi skal være modne til å ta det imot, så det utfører det det er tenkt.
Så derfor så vil jeg gjerne at du bare skal på en måte la det synke deg og tenke over hvor 17 du på å bli tent i ild og i brann for Jesus enda sterkere enn i dag. Jeg kommer nok til å snakke litt om det, fordi at jeg vet det veldig, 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 veldig mange som sier, gi meg den ilden. Gi meg den ilden. Jeg må ha den ilden, men de forstår ikke hva det innebærer. Du vil ha ilden, men hva gjorde du med det jeg ga deg i går? Jeg fylte deg med en hellig ånd, jeg ga deg tungetale, bruker du det? Jeg fylte deg med nådegaven til å be for syke, bruker du det? Eller kaster du deg bare til neste gave? Ilden brenner, og ilden er ikke til å leke med. For Gud er en hellig Gud. Han er så hellig, og denne ilden, om du vil ha den, så er det det mest fantastiske som finnes, fordi du kjenner at du brenner, og du brenner, og du brenner, og det ikke deg selv, det Herren som har satt deg i brann. Men det koster, for du må bruke det. Det ikke for at du skal sitte hjemme og kjenne at, å, så herlig jeg var på et møte på Sortland, en herlig søndagskveld, og det ble prekt om ild, og jeg opplevde at Gud rørte meg ved ilden, og så satt jeg der, og så satt jeg der, og så satt jeg der og tenkte, jeg må ha mer. Jeg vil ha mer. Men hva gjør du med det du har fått? Det du har fått. Bruk det du har fått. Jeg bare kjenner det bare så. Det ikke preka meg engang. Jeg bare kjenner det så i min ånd. Han sier, hva gjorde du med det? Det ikke en fordømmelse. Det bare begynn å bruke det. Begynn å gå. Begynn å ta det. Gå med det. Løp med det. Det lille. Forakt ikke den lille begynnelse. Du vil ha det der oppe. Men alt som med Gud å gjøre, det starter her nede. Med Gud det ingen karrierestige som du klatrer opp. Så går du fra å være nyfrest, og så blir du bra, kanskje bibelstudent, og så blir du plutselig, så går du graden opp, og så blir du en eller annen fin, flott leder av et eller annet slag, som en fyr som taler i tunger og ikke. Det ikke sånn. Hvis du skal ha noe, så må du ikke forakte den ringe begynnelse. Du må gå ned. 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 Det der alt startet, det var det Jesus gjorde. Han steg ned til oss. Han steg ned ifra sitt høye, sin posisjon. Så steg han ned til oss for å berøre oss. Og det sånn vi skal vandre. Vi stiger ikke gradene for å bli noe kjente, sånne, hoppsi, flotte sånne som får navnet vårt i en eller annen avis, eller kommer på et eller annet TV-program. Vi streber for å komme så langt ned at vi finner gullet. Hvor diamantene dannes? Hvor dannes diamanter? I det mørkeste, dypeste, der ingen ser, der alt mørkt, der alt hardt, der helt forferdelig å være, der dannes de vakreste og største diamantene. Og så kommer noen, kanskje Gud selv, som graver han det fram, og så løfter han det opp. Og så det han som, takk Jesus. Veien dit. Veien til å bli utrustet. Den starter selvfølgelig bare hos Jesus. For det kun Jesus som kan gi deg det som vil mette dine behov. Ikke noen menneske kan gi deg det. Ingen posisjon, ingen titel, ikke noe som helst kan tilfredsstille annet enn Jesus. Og jeg har lyst til å fortelle deg hva som skjedde med meg, da.
Nei, jeg skal ikke fortelle det, for at, nei, jeg skal ikke. Nei, vi skrutter. Gå til salme 37. Kanskje forteller det etterpå, vi får se. Salme 37. Vers 3. I Jesu navn. Salme 37, fra vers 3. Sett din lit til Herren, og gjør godt. Bo i landet og legg vin på trofasthet. Gled deg i Herren, så skal han gi deg det ditt hjerte trakter etter. Så står det i min oversettelse, og nå vil jeg at du skal følge med, for dette var et ord som jeg virkelig hang meg opp i når jeg fant i min oversettelse her. Jeg vet ikke hva det står i din, hva du er vant til. Jeg var vant til noe helt annet, helt til jeg fant denne Bibelen her, som mange er veldig glad i nå, veldig mange kjøper den og bruker den. Det er Bibelen Ressurs, det er en studiebibel. Og der står det, i vers 5, så står det, velt din vei over på Herren. Ja. Velt din vei over på Herren, og stol på ham. Og han skal også gjøre det. Han skal la din rettferdighet bryte fram som lyset, og din rett som lyset midt på dagen. Vær stille for Herren, og vent på ham. Men det er dette verset, jeg skal bare gripe taket, bare stoppe fra litt av stund. Vent! Altså, vi har så mye planer. Vi har så mye programmer. Vi har så mye på agendaen av forskjellige ting å ta. Vi har kanskje en kalender som er stappet full. Vi har prosjekter. Vi skal liksom, vi skal nesten redde hele verden samtidig som vi skal ta vare på familien, samtidig som vi skal alt mulig rart. Og vi har alle disse her tingene som fyller opp dagene våre, som fyller opp livene våre, som fyller opp kanskje til og med møtelivet vårt, altså kirkelivet vårt, gudslivet vårt. Alle disse tingene som vi bare fyller på. Og da, jeg har brukt det, jeg snakket om dette her en gang før i en annen setting, eller et husmøte eller hva det var, men det var i hvert fall første gang jeg snakket om det, så snakket jeg om sånn, jeg er ganske sånn, ja, hva kan du kalle det, litt sånn makelig anlagt? Hvordan du kaller det? Litt, kan du si, det er en pen måte å si det på en annen måte, så jeg er litt lat og udisiplinert da, bare for å si det rett ut. Jeg er ikke så god på disiplin. Jeg liker å få ting unna fort og gærlig, og liksom ikke, ja, kanskje til og med også gærlig. Så, når vi skal, altså jeg har en hage som jeg liker å jobbe i. Men jeg vil at alt skal gå fort. Så ergo så skal jeg ha en fin før jeg nesten har planta noen ting. Alt skal være fint med en gang. Og en av de tingene som jeg da gjør, nå vet jeg ikke om du kjenner deg igjen med disse bildene her. Jeg skal bare igjen vente til jentene er ferdig med å gi sine beskjed her. Jeg har en sånn lei uvane at jeg finner da trillebåret til mannen min. Altså, det er hans da. Ja, altså det er hans. Han får ta seg av den. Men jeg bruker den. Så jeg finner da trillebåret, så jeg tenker, nå skal jeg virkelig gjøre en opprydding i hagen, nå skal vi ha orden, nå skal vi sånn, og vi skal gjøre det fort, og vi skal sånn. Så det jeg da har pleid å gjøre, er det at jeg har jo da tatt med meg denne trillebåret, og så har jeg gjort det jeg har skult, og så har jeg fylt, og fylt, og fylt, og fylt, og fylt denne trillebåret, liksom med topp, og så har jeg dyttet
dyttet på. Og så har jeg topp oppå der, så jeg dyttet enda litt ekstra, og enda, så jeg skal slippe å gå en ekstra tur. Sant? Så den jo så tung, innen jeg skal tømme den. At det krever liksom også, da jeg må ta sånn rennafart, sånn skikkelig, for liksom å få den i gang. Jeg vet ikke om det noen av dere som sånn. Ja, der ja, ja, der ser du. Jeg ikke helt alene. Så, fordi at jeg gidder ikke å gå flere turer, jeg skal liksom ha dette. Så ergo, jeg fyller jo på alt jeg har, sånn at jeg skal spare tid. Og det alt mulig rart oppi der. Og så jeg endelig har fått denne i gang, så jo liksom at dekket nesten flott, ikke sant, når vi setter det. Altså, det tyter ut under, for det fullt av stein og alt. Det så tungt at jeg klarer nesten ikke liksom å få dette her med meg. Noen ganger så hender det at jeg faktisk ikke klarer det, så da må jeg faktisk vente til mannen min kom igjen. Jeg lemper på og lemper på og lemper på, fordi jeg ikke har lyst til å gå den ekstra turen. Og det var endelig da, som vanligvis, så kommer jeg, og da får jeg dette her greiene med meg. Og det går jo liksom litt sånn da, for det hender at noen faller av. Men i hvert fall så kommer jeg bort til kanten, og det i det jeg da liksom kommer til kanten, så tenker jeg, åh, endelig er jeg her. Og da velter jeg det, altså jeg velter absolutt alt så mye at hele trillet går av velter. Og alt sammen, for det liksom ikke noe sånn nett og fint, sånn. Nei, det sånn. Jeg velter alt ut. Så for meg, dette verset her, da tenker jeg på det. Da tenker jeg på det at du har så mye tungt, at du liksom på en måte, det på tide å få tømt, og da må du velte det over. Liksom, du må velte det over på Jesus. Ikke bare liksom sånn, kaste litt sånn. Kaste det på Jesus! Og noen ganger har jeg tenkt, for du står i en omkjent, så du skal kaste det på Jesus. Jeg tenker, det ikke pent. Mammaen min har lært meg, jeg skal ikke kaste noe på noen. Jeg fikk ikke lov å kaste leikene mine i ansiktet på de andre ungene. Fikk ikke lov til det enda. Jeg gjør fortsatt ikke lov til det, det ikke lov til. Og så står det i Bibelen at du skal kaste aldri en bekymring på ham, du skal kaste alt på ham. Så tenkte jeg, da ble jeg så lettet når jeg så det her, for jeg slipper å kaste det. Jeg kan velte det bare skikkelig alt sammen, så det blir ordentlig tomt å få det ut og få det vekk. Hvorfor snakker jeg om hagearbeid og trillebårer og velting? Du skjønner det antageligvis. Det handler om at vi bærer på så mye av kanskje andres bekymringer, våre egne. Vi har kanskje skal ikke, må ikke, ta ikke, rør ikke. Vi har alle verden sånne ting som vi bare, som gjør at vi mister alt av syn, og vi bruker så mye krefter på å håndtere denne her åndelige trillebåra. Jesus vil at vi skal være raske til å velte alt ut, sånn at han kan ha fri bane inn i vårt hjerte. I Bibelen så står det at de gjenoppbygde murene rundt byen. Altså, stadig så var det krig, og tempelet ble ødelagt, og byen ble lagt i ruiner, og alt mulig sånt og forskjellig. Og du kan tenke deg, når det lå masse ruiner der, så kan du tenke deg det at det måtte jo ryddes først, før man kunne begynne å bygge noe. Du kan ikke bygge noe opp på steiner og sånn som bare står der, og du må jo rydde for å kunne bygge en ny mur, sant? Du må rydde for å gjøre plass for noe nytt. Du må rydde vekk alt sammen, sånn at grunnvollen blir stående på trygg og stabil grunn. Så må du rydde unna ting. Hva snakker jeg om? Jeg snakker om hjertet ditt. Jeg snakker om sinnet ditt. Jeg snakker om det at den hellige ånd skal få lov å komme på en rydda vei inn. Og da må vi gjøre jobben, folkens. Vi kan ikke bare lempe alt opp til vi ikke klarer å bære det mer, og håpe at gubben kommer og så gjør det for oss. Vi kan ikke det. Vi må la den hellige ånd vise oss hvordan vi skal velte av oss alt som vi bærer på, sånn at den hellige ånd skal få plass. Og det handler ikke om at du bærer på synd. Jeg snakker ikke om synd her nå. Jeg snakker om dette her med at
Bibelen sier at dere alt rene på grunn av det ordet jeg har talt dere. Men føttene blir skittne av vandringen. Vi må komme til Jesus og velte alt av og la han få lov til å vaske våre føtter. Ja, men Jesus vasker ikke føtter nå. Kanskje han har kalt deg til å vaske den andres føtter. Som har blitt skittende til en reise under ferden. Vil du ha den hellige ånda i? Har du veltet av deg de tingene som står i veien? Har du veltet av deg kanskje alle de ganger du har gått frem og det ikke har skjedd? Noen har sagt, kom, nå skal du bli fylt med en hellig ånd. Og så har det ikke skjedd noen ting. Eller alle de gangene som har sagt, kom, nå skal du bli helbredet. Så har det ikke skjedd noen ting. Folk som har lovet og lovet og lovet, så har det ikke skjedd noen ting. Velte av. Velte av. Det var bare et sånt eksempel, sant? For at det er noe rett og slett med det livet vi lever, så ser jeg at det... Henger meg fast i rymmen. Jeg ser at det er så mye. Men skjønner du, når jeg ber for folk, så kommer folk med... De kommer til forbønn. Og så kommer de med hele historien. Nå skal du høre her, Solfrid. For at sånn og sånn, og det og det, og den og den, og så tenker jeg... Kjære Jesus, hjelpen til å velte deg av. Sånn at du kan komme til. For jeg klarer ikke å be igjennom alt dette her som ligger her av forstyrrelser. Så Jesus, du må hjelpe dem til å ta vekk alle disse her tingene, sånn at du kan komme til og berøre. Skal du ha en berøring av Herren, så må du komme ansikt til ansikt med ham. Og da må du fjerne litt ting. Og som sagt, jeg snakker ikke om synd, jeg snakker om ting i livet som bare henger seg på. Kanskje hjemmesituasjonen ikke er helt perfekt alltid, kanskje det er vanskelig på jobben, kanskje det er noen venner, kanskje det er noen på skolen, hva som helst. Velte av. Velte av og velte av. Jeg tenker jo, du har hørt det før, det gjør ingenting. Jeg har lyst til å fortelle deg, for det sterkeste er vitnesbyrdet om hva Gud har gjort. Jeg var en sånn bekymret person. Jeg prøvde å skjule det da. Vi skal jo være sånne glade kristne, ikke sant? Halleluja, pris til Gud. Ja. Jeg var søvnløs på kvelden og tenkte... Hvordan i all verdens land skal vi klare? Det var særlig økonomi, da. Så jeg var liksom sånn, jeg tenkte, hvordan skal vi, jeg kunne vri meg natt etter natt etter natt, stå på møte, åh, halleluja, Gud er min forsørger, og komme hjem og bare, Gud, hjelp. Og kjente bekymringer, bare lempa seg på, og lempa seg på, og lempa seg på. Og så kjente jeg, så hadde jeg også sett, og det skjulte jeg jo veldig godt, da, at jeg egentlig var veldig genert. Det må man jo skjule, særlig hvis man er i en menighet, og særlig hvis man velger å være predikant, det kan man jo ikke. Jeg hadde et dårlig selvbilde. Jeg hadde et dårlig selvtillit. Bibelen sa, jeg er en nyskapning i Kristus Jesus, jeg hadde min høye bekjennelse, og jeg prøvde, ja, å ta det til meg, ta det til meg, ta det til meg. Og noen ganger så virka det i en uke, eller to, eller tre. Og så seig jeg bare tilbake til bekymret netter. Og ikke sant? Du vet hvordan det er. Man bare sklir tilbake. Og så var det her med at jeg tenkte, det må jo være noe mer. Det er ikke sånn Jesus har ment. Det må være noe mer. Og det var sånn, det var noe i meg som bare sånn, liksom, Jesus, det var jo ikke sånn det skulle være. Jeg husker når jeg var nyfrelst. Jeg kunne jo ikke kjøre til møte uten å stoppe 3-4 ganger og måtte skrive det et eller annet som jeg synes Jesus sa til meg. Jeg skrev sanger. Du får ikke høre den. Jeg skrev sanger, og jeg skrev hilser, og jeg måtte jo stoppe. Det er ikke så
lang vei til møtet. Det tar kanskje, jeg bare tar for noe, ja, 14-15 minutter eller noe sånt. Men jeg brukte en time igjen. For at jeg kjørte som en nøyre, og så bussen og møter måtte jeg stoppe frem med penn og papir, eller et eller annet å skrive på, og jeg skrev ned, og var jeg så glad, vet du, så måtte jeg prise Jesus litt, og så måtte jeg kjøre litt til. Jeg var jo så glad, jeg hadde alt, jeg kjente verden var helt fantastisk, men så kom liksom livet. Livet liksom. Plutselig så bare... Så befinner jeg meg da, noen år etter, så befinner jeg meg da det at jeg ser at hvor ble det av det? Hvor ble det av? Sitter plutselig og bekymrer, jeg sleit med depresjoner, jeg sleit med både det ene og det andre. Men jeg kunne ikke si det til noen, for vi er jo halleluja, prinsje Gud, vi har det jo så godt. Hvordan har du det, stor fred? Jo, takk, jeg har det veldig fint, Gud vil signe deg. Og en gang som jeg sa, har det ikke noe særlig bra, og de bare, oi, ok, fint, ja, Gud vil signe deg, skal be for deg. Altså, de visste ikke hva de skulle gjøre med det heller. Det var bare at de ikke visste, for de ble redde, for de forstod ikke Solfrid som alltid var glad. Solfrid, sola, ikke sant? Alltid glad sola, ja. Men på innsida, så var det stadig en sånn der, Jesus, det må være noe mer. Jesus, hjelp meg, jeg vil ha det, jeg har jo smakt det. Jeg vet hvordan det er å være en ny skapning og oppleve det her med at du har ikke lyst til å legge deg, for du bare vil be litt til. Du har ikke lyst til å gå hjem fra møtene og tenke på det, er det noen som skal ha et sånt bønnemøte hjemme, eller du har ikke lyst til, altså den her, så tenker jeg, ja, det er fint for nyfrelste. Ja, hvorfor bare for nyfrelste? Hvorfor det? Det står om de første kristne, de møttes hver dag, de. I hjemmene og rundt omkring, de møttes, og de priste Gud og delte alt med hjertens fryd og glede. De var sammen helt, jeg tenker, men hvor står det i Bibelen at du skal gå tilbake og så bare komme på møte hver søndag? Hvor står det? Jeg har ikke sett det noe sted, så jeg savnet den iveren jeg en gang hadde hatt, men jeg kunne ikke si det til noen. Jeg var jo predikant. Jeg hadde jo kommet langt. Jeg var jo blitt invitert hit og dit, og fikk til med navnet mitt på annonsiavisa. Evangelist Solfrid Bjerke Jepsen kommer. Kunne jo ikke innrømme at jeg hadde dårlige dager. Tenk om jeg kunne være litt mer ærlig, så vi slipper å gå rundt grøten hele tiden. Det gikk jo sånn så lenge. Men så har vi en barmhjertig og god Gud. Denne vandringen, den gjorde at jeg havna jo da på et sted. Og flere av dere har hørt historien, men det bryr jeg meg ingenting om, for det er sånn kraftig vitnesbyrd i hva Gud gjør. Paulus fortalte sitt igjen og igjen og igjen og igjen og igjen. Og det ble starten. Jeg kom til et punkt der jeg sa det til Gud, nå må jeg ha mer. Nå skal jeg, om jeg så skal stå her til morgen. Jeg bryr meg ikke noe om hva de andre har tenkt. Jeg bryr meg ikke noe om det er musikk eller ikke. Jeg bryr meg ikke noe om de står og lyser. For at jeg bare, nå må jeg. Jeg er så sulten, Gud. Jeg er så sulten, Jesus. Jeg må ha noe mer. Jeg klarer ikke å bare gå på tom tank. Jeg må ha noe mer. Jeg orker ikke å gå fra søndag til søndag. Jeg orker ikke gå der og klore og prøve å finne en preken og, rett før jeg møter. Og orker ikke å gå sånn. Så jeg kjente liksom den her at, vet du hva, nå blir jeg her til du. Altså, jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Har du hørt den der? Ikke sant? Jeg følte meg som jeg bare greip tak i leggen eller lår eller et eller annet og bare sier, jeg slipper deg ikke. Det var en sånn stahet. Jeg tenkte, vet du, jeg klarer ikke å leve som en kristen hvis ikke du gjør noe i mitt liv. Så svarte han, jeg tror han liker at du er litt sta. Jeg tror han liker folk som er litt sta og litt utholdende og sier, jeg skal ha min rett, min fødselsrett. Jeg er en ny skapning i Kristus Jesus. Jesus har sagt at jeg skal få lov å få alt det han har lovet meg.
Og jeg vil ha min fødsels